Ja, jeg skal snakke om en musical. Det er det her. Jeg skal prøve å snakke på norsk, så hvis noen ikke forstår hva jeg spør. En musical har ingen ganger, ingen gears, så hvis du har store hjul, det går fortere. Hvis det går en gang med store hjul, det er så internal gears. Ja, men switche, du må trykke her med fot. Nå, du må hoppe litt. Ja, men det er litt vanskelig med den siden her, fordi det er ikke så mye plass. Ja, så jeg hopper, det går opp og ned. Mye. Det er også flatt her, så du kan stå på det for en annen triks. Jeg kan gjøre litt sånn. Så det første triks du lærer er å gå av baker. Det er som første triks. Eller kjøre med en vei. Sånn. Du kan kjøre også en vei ut. Andre triks du lærer først er ikke uten sammen. Så jeg står på det med handen, men jeg har ikke så mye kontroll som hvis jeg gjør det. Men litt vanskelig trekk, det er så wheel walk.